til Stella og gå på Vatneli siste året. Og gå i Sandnes menigheter og av og til i Stavanger. Som en kristen mener jeg at det er bra at folk kan komme inn i menighet og føle seg like mye valgt. Og vi skiller oss ikke på grunn av nasjonalitet, penger og språk og utseende. Så er jeg stolt av å være en del av menighet.